Kort og godt om Tourette syndrom og andre tikstilstander kombinerer opplæring med mer persontilpassede støttesamtaler. I tillegg til en generell informasjon som gis, er det lagt opp til en mer personlig tilnærming gjennom undrespørsmål, aktivitetsark og drøftingsspørsmål. Det legges opp til refleksjon rundt egen situasjon og hvilke behov man har for videre hjelp og oppfølging. Opplæringen vil med dette oppleves mer meningsfull for den det gjelder, og man vil komme fram til mer persontilpassede tiltak og behandlingsalternativer for den enkelte.